Donald Trump har sparket sikkerhetssjefen for valget Christopher Krebs, som avviste at det har vært valgfusk. Trump, som allerede har gått til sak for å utfordre resultatet i flere delstater, skrev på Twitter i natt norsk tid at uttalelsen fra Krebs er unøyaktig. Krebs har tidligere sagt at årets presidentvalg har vært det sikreste i USAs historie. Flere demokrater reagerer kraftig på sparkingen og kaller Trumps handling patetisk og forutsigbar. Andre mener dette er et motbydelig maktmisbruk. Det har vært 594 nye tilfeller av koronasmitte i Norge det siste døgnet. Det er 46 flere enn dagen før. Tilsammen så er det nå registrert 30.105 koronasmittede personer her i landet. 139 pasienter er innlagt med covid-19. To menn er pågrepet etter at en mann i 20-årene ble overfalt og utsatt for grov vold på Setermoen i Troms. Gjerningsmennene kjørte av gårde i bil som senere ble stanset av politiet. Senterpartiet går kraftig frem på en ny meningsmåling i Oslo og er nå hovedstadens fjerde største parti. Partiet får en oppslutning på 7,5% på målingen Sentio har utført for Klassekampen og Nettavisen. Også Høyre går frem og er størst i Oslo med 27,7%.